Jakten på kjærligheten I gang. Og igjen så skal vi da følge seks single bønders søken etter en å dele bruket med. Men vi har med oss en da som mener at programmet kan bli bedre. Og det deg, gårdbruker fra Holden-traktene, Even Veten. Velkommen. Even Veten, jo. Ja. Jo. Hva det du her for? Nei, jeg mener at konseptet kan forbedres med et veldig enkelt grep. Mm-hmm. Og hvorfor skal han hente inn masse damer som skal kjempe om en kall på en gård? Når du allerede har en konkurranse der naturlig. For eksempel I hønsehuset, hvor det damedrama fra morgen til kveld. Ja, ikke sant? Så det du har lyst til å gjøre å lage en dating reality fra inne I hønsehuset. Ja. Har du foreslått det her for kanalen? Ja, men de har foreløpig takk og nei. Men I tilfelle de snur, så har jeg fått laget et par sesonger av jakten på fjærligheten allikevel. Jakten på... Kjærligheten. Ja. Du har laget et par sesonger. Par sesonger. Ja, det bra. Da tror jeg vi skal se. Vi skal ikke se et par sesonger nå. Vi skal bare se en liten titt. Vi skal se en liten titt på Even Vetens dating reality fra Hønsehuset. Hvor damedrama fra morgen? Morgen til kveld, ja. I forrige uke var det speed dating på gården. Noen fant tonen med roer med en eneste gang, men andre speed dates fikk lange, pinlige stillheter. Det romantikk I lufta på gården. Mange av jentene har fått sansen for Roar. Men det store spørsmålet alle stiller seg nå hvem hans favoritt? Det klart for en ny runde av jakten på fjærligheten. Elisabeth vant Roar-quizzen forrige uke og får derfor dra på en romantisk picnic-date ute I hønsegården. Jeg lurer på om hun nervøs. Ja, Elisabeth. Kribler det litt I fjæra når du vet at du skal på date med Roar? Den romantiske picnicen I gang, og Roar føler at de har veldig god kontakt allerede. Vi har god kjemi. Ja, vi har god kjemi. Det har dere, Roar. Ja, det søte sammen. I huset syns Gunnhild at daten tar vel lang tid. Hvor lenge skal de bli borte, tenker Gunnhild. Blir du bekymret nå, Gunnhild? Jeg bare ute I gården. Hvem må forlate huset? Og hvem får bli og møte familien til Roar? Gunnhild, kanskje? Kommer Bente til å dra av personlige grunner? Kommer Elisabeth til å krangle? Det får du se I neste uke av jakten på fjærligheten. Det skal bli veldig spennende å følge fortsettelsen på dette eggene. Der du fortsatt. Ja. Du kan faktisk gå, Even. Ja. Det var liksom avtalen. Allerede, ja. Ja. Vi skal unne oss litt reklame, men vi ses igjen etter pausen. Skal vi ses nå? Ikke du, nå det. Vi kjører reklame. Ja, da... Kan du gå?